Anbefalt aldersgrense på denne videoen 12 år og oppover. Hei, sånn alle sammen. Da var det ny dag. Lurer på, de var jo ikke nede der, og ikke nede hos hjelperen, så lurer på om de kanskje kan drive her. Ja da, der var på landen. Å ja. Vi steller oss her, jeg. Nei. Nei, hva du driver med? Uffa, nei. Hvorfor måtte jeg parke i den der, da? Uff. Nei, sånn er det, da. Hagler og plastikk til alle stan her, da. Ja, det er virkelig hagler her. Ja, hvis ikke Mats blir på møte når han kommer ut. Oh. Jeg tror ikke det. Nei, forlatt som ingenting, får bare begynne å kviste. Ja, og fyrer det. Skal vi se. Skal jeg dra fra motorsaga en tur hjemme, da, tror jeg? Ja. Sjekk denne veien her, da. Ha! Du ser ingenting. Du klønekåre, hvorfor la du denne busken akkurat der? Fordi jeg fikk lyst! Makan, åja, så er det du som har felt deg til her, Sherry? Nei, det er ikke meg. Ja. Jo, det er Nils. Nei, jeg har ikke sett. Da, den busken kom akkurat til det jeg parkerte nøppe her. Åja, særlig det. Ja, det er... Dette er helt dine trekk. Nei, det var hjelperen. Sitt, vi ser det på fellesgård. Det var hjelperen. Skyld på meg. Det var det så... Nei. Ikke prøv det. Ja, vi fikk nå i hvert fall kjørt noe pitt om kjennet, så han nevnte noe så lenge. Ja, det var noe av det, da. Du er klar for litt skruing en kveld, sier du nei? Ja, nå får noen Nils skal felle tre over den, så da nei, må jeg bare. Nei, ikke legg skylda på meg. Ja, det var jo du, da. Nei. Det var ikke det, vet du. Lyser Nils sitt fellesgård lang vei. Neida. Gikk i stikk motsatt retning til dit det skulle. Skal vi kanskje se på kamera? Nei. Nei, akkurat. Så akkurat da tror jeg det at det var hjelperen. Nei, for det vi vet er det, så det er ikke nødvendig å se på kamera, vet du. Det. Alt er på film. Men ja, den buska her, den var meg. Haha. Ja, da skal du få kviste litt nå. Jeg er de på. Kom igjen nå, hvor du venter på. Kom igjen, vi er ferdig. Kom igjen. Ja, men, slutt nå, mas! Og så får ballen, og så, du må få kappa den opp her da. Kom igjen, fort. Kom igjen, fort. Det? Du glemte en kvist. To faktisk, tre. Oi. Fire. Ja, men det... Dette kæret har med seg i skogen, vet du. Maka. Ja. Ai, hynda til traktoren. Du gjør noe fornuftig, du, nå. Jeg skal det, men du følte deg busket midt i veien. Nei. Jeg visste ikke at du kom i... medfart. Ja, men... Tenk, nå er det plass. Maka. Jeg vet ikke hvem som er travelmannen i dag, jeg tydeligvis. Nei, det er disse to som driver i skogen. Det ser ut som han ligger lite på etterskudd. Åh. Det er ikke så mye, da.
Hei, hun vil si ikke så mye kjekk. Nei, definisjonssak. Ja, var det sånn det var? Ja. Ja, ok. Det er ikke det at vi skulle være ferdig for en stund siden, så det er ikke det. Nei, det var noe med deg da. Hallo? Ikke prøv det. Jeg har ikke gjort noe her. Skal du felle på meg noen? Nei. Det var ikke det som var planen heller. Da skal jeg løve at Tobi er flatt. Det blir du. Det er litt sånn, jeg. Skal jeg felle slik, jeg, da? Legg noe rolig, da, Stokk. Oi! Det var nesten innertid, eller? Ja, bare pass deg. Ja, stå midt i veggen slekt, tror jeg. Ja, men... Du stod der rett, ja. Hakka nei nå. Hvor var den i veggen i dag, jeg synes jeg. Det var ikke tid til å ligge på latsyn nå, så nå er det bare å hugge ned. Ja. Men du så vel kanskje at jeg dreiv og kvistet en busk i det du felte? Nei. Å nei. Nei. Du hadde gjemt tilbake en treer, du sier, så ingen verdens ting i. Nei, hvis du ser hvordan busken ligger, så kanskje du beregner litt. Det er spørsmålet om du skal montere legge blinklampe på, eller saftblander på hugget, du tror jeg. Ja. Når du kom hit litt nå. Nei. Kom hit litt. Hallgrunda. Kom hit litt. Nei. Jeg bare sier det som er reelt, det. Ungdommen nå, saks. Jeg får det mer enn noe på lua. Jeg vet ikke enda. Vi får dra inn noen kvister her, holdt jeg på å si, noen busk, og så får vi se. Ja. Ja, det var kjekt denne vinsjen. Jeg likte det. Den er fin også med radiostyring. Ja. Du har litt bedre kontroll på denne fjernkontrollen du enn i forhold til det her. Jeg prøver i hvert fall. Det kan si. Litt opp i krokens lek, og så... Sakte, men sikkert fremover, så går dette det. Og ja da. Ja da. Utrolig hun aldri hadde gjort noe annet, vet du. Det var noe med det. Kort som Bernet, da. Ja. Ja, så er det en som glemte å skru ut av traktoren sin, den. Ja. Fy flat. Det står jo dette, vet du. Du kan ikke stoppe den, for det er ikke sikkert du får livet. Nei, det er nok med det. Stemmer 100%, da. Men
men... Oi, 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 oi. Det gikk noe rett til veggen nå. Det gjorde den. Har du bare rekke kaffe? Ja da. Fantastisk. Så tenkte jeg egentlig at jeg skulle bare kappe opp her nå, så skal vi ha en kaffekopp til. Ja. Au! Ja, pass på nå. Ja, nå har buska klappet til meg. Det var egentlig ikke noe gøtt, da. Jeg synes du sikkert ikke har mor å bli felt, da, så... Nei, sånn tok hevn på den måten, mener du? Ja. Ja. Skjønner, skjønner. Det skjønner jeg veldig godt på han med, så det... Når du skulle ha kaffe, hørte jeg? Ja, ja. Ja. Da vi skjønner da. Se om vi finner noe kaffe bak i her, da. Skal du ha kaffe, Mats? Må jo det. Hent koppen din da, så får du komme. Ja da, masse. Ja. Du, Nils, har du en ekstra køppen? Jeg hadde på ATV-en. Ja, det skjønner jeg. Jeg hadde min på ATV-en hjemme, sier du, så den ble litt sånn... Ja. Knust, for å se deg. Jeg hadde med meg ekstra kopp, jeg vet du. Ja, det er bra. Jeg har til med to hvis du er i manko, Mats. Jeg tror ikke det står noe inn i den der holdhanden her, ser du. Nei, nei, men det er fint. Jeg hadde med ekstra koppen opp i dag, da. Jeg tror jeg bare hadde den som sto på ATV-en. Ja, det er dessverre knust nå. Ja, himmelig god køpp dette, altså. Ja, ja. Sånn kan det gå. Ja, her har du gaffen din. Takk skal du ha. Vær så god. Vent på andre siste mamma da, som driver å... ...legg i gang her. Åh, fy da! Den var varm. Ja, nytrakt da. Åh, det var en pandemi hele kjeften. Nei, uff da. Men det er så glad i kaffe, vet du, så blir det slik. Skal jeg ta i seg alt, sa jeg? Ja, ja. Det er noe med det. Nei, gutt å se på andre jobber da. Ja, det var flott utsikt dette nå. Ja. Det er ingen fare for det er en bortpå der som kan få lov til å jobbe litt, for han har kvistet fryktelig dårlig. Jeg kommer, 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 kommer. Å, er du? Ja, stopp opp litt. Kan du få ta den i fart? Det går ikke! Det er ikke noe som siste. Sånn. Slekk, ja. Et par som har blitt oversett. Ja da. Yes, her får du, her har du kaffekoppen din. Kom og ta den. Å, vent litt da. Jeg skal opp at de traktoren etterpå, så henter dere først. Så, Ja, nei, men da skal vi ta en liten kaffe, og så se oss med et par sekunder. Sånn, da var kaffen inntatt, så nå får vi vel. Får du hesten litt til høyere? Der, ja. Så litt lenger frem. Litt lenger frem. Jeg tror vi prøver det, jeg.
Der er staden. Ja, vi prøver der, så du kjører sakte tilbake, så ser du. Titt litt lenger ned. Ja, men... Sånn. Det var en grobillekiss, da. Forstå der. Det går dette. Ja. Ja, ja. Han har formet seg ned et firling i kveld, og legges den som er Nils ødelagt. Nei, det var fortsatt ikke meg. Jo. Nei. Ikke blånekte på det nå. Jo. Det gjør det. Det var ikke meg. Jo da. Nei. Bare innrøm det. Jo da. Jeg vil ikke innrømme noe. Ja, men da får vi gå oss ut på jorda og gjøre noe fornuftig mer, da. Ja. Ja. Fordi ikke han... slå deg ikke han, så skal jeg ta oss og... får den å samle de, va? Ja. Ut og kjør, ja. Ut og kjør. Det gikk fint med elektronikk. Inn med cruisekontroll, og så ta-da! Det er såpass også, ja. Ja, jeg må svinge selv da, så det er litt mye arbeid enda, men... Åh! Det bedre skjer, det bedre skjer. Snakk! Kom og... ha det gøtt, da. Ja. Og passe på det. Ja. Mener det. Ja, jeg er det fint i dag. Kaffekuppen har jeg med mer. Så det er på stell. Ja. Pakke med ferske vinebrød fra Ona, så de bakerier nede her har jeg fått tak i. Oi, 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 oi. Så nå, jeg synes lite synd i meg selv akkurat nå, men jeg tror det skal gå bra. Ja, du mener det. Ja, jeg skal holde det ut. Ja, ok. Ja, greit. Ja, jeg har både kaffe og cola har jeg i traktoren og... Det er nok så her, det. Ja, hvis du sjekker bak setet på venten, så ser du noe artig der du med. Åh. Oi, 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 oi. Så der, du. Vær så god. Så der, du. Tusen takk. Det var snilt. Ja. Var kald med? Ja. Åh. Nei, nå ble dagen redda. Ja, det er bra. Kald cola. Åh. Til og med fire stykk. Yes. Tror du, mener jeg skulle ligge en overraskelse til en matsbakkeseta som er? Det var et eller annet her som dunket bak i hvert fall, så jeg håper det var det. Antingen så har jeg kjørt til stein. Ja, vi får sjekke da, hva det var for noe. Jeg skal se så fort jeg får en for tid etter snu med, men... Jeg må prøve å vite at jeg cirka hvor jeg skal kjøre. Naja. Men så skal jeg se hva som ligger bak en sete her da. Hvor er det man har ligget der? Ai, nei, faen, hva dette var for noe for noe? Åh, det der skrutrekkeren var. Jeg fant at grutrekkeren min. Åja, du gjorde det også, ja. Jeg vet ikke hvorfor låg det jeg har gjort, men...
Det var noe der det var, altså. Ja. Fille skruetrekkeren. Vi må se om vi har noe som er litt mer fornuftig bak her, kan jeg si. Her lå det en tom cola-fleske. Hvor den skal ligge her, ikke? Tror du det er tømme en tap min, da? Ja, ja, ja. Har vi mer cola her, da, tror du? Å, jeg fant noe kaldt noe. Jeg har noe kaldt noe. Åhå, jeg har cola i meg. Jeg fant, jeg fant. Det er ikke bare cola du har bak i der, det skal ligge en noe annet fans til deg bak i med, en sånn der blå boks, vet du. Slik en boks? Ja. Hvor den er hen da? Ja, han skal ligge bak der. Han har sikkert sklidt under setet. Ja, mest sannsynlig det da. Må jeg stoppe opp her med? Nei, nå klarer jeg vel dette, tror du ikke? Ja. Ja, må se. Hvis vi har en fot bort på rattet. Og så skal vi se hvor det har vært av det hen. Oi, prøv å holde litt kontrollen, kan jeg si. Nei, ikke den veien. Oi, så kanskje jeg skal snu meg litt. Ja. Skal vi se. Å, jeg kjenner det et eller annet som ligger under. Det er et eller annet jeg har tak i her. Skal vi se hvor dette er for noe, du tror. Hvor dette var for noe. Det er nappet jeg etter enda ikke skulle napp i. Ups. Ja. Det kan du vel trygt si, ja. Hva du klarte det da nå? Jeg vet ikke om en traktor stannet i hvert fall. Nei, men. Hva du driver midt ut på jorda, hæ? Jeg vet ikke, men det tror jeg du skal få finne ut, da. Aha! Jeg vet litt, da. Skal jeg ta så stopp her, skal jeg komme bort og så se? Det er ikke liv. Ingenting. Sparket til et eller annet til noe kollekt, men jeg får ikke liv av din. Jeg er nå spent her, skal vi se. Ja, se på dette. Jeg vet ikke hvor jeg dultet borti. Et eller annet var det, i hvert fall. Jeg tror ikke vi får kjørt mer enn her i dag. Jeg skulle prøve å finne at den er boksen bak her, da. Ja, men det er jo ikke den boksen du tok, Atte. Du tok at den legger litt sikringsboks bak her, du. Ups! Det var ikke helt. Tok deg ikke noe å røske til? Jeg så dette. Det satt jo fast, så jeg tenkte han sikkert kjører hilse fast litt. Å nei. Det er du altså. Du bare teiper i sammen da? Nei, jeg tror vi skal gjøre det ordentlig, tror jeg. Jeg så kjente også galt en gang til. Nå er jeg virkelig forsiktig her, altså. Er det en kveps? Kveps? Spring! Spring! Nei, nei, nei. Opp til Nils! Kan vi jage den inn traktoren hans? Nei! Hallo! Nei, ja, men... Så, jo, ja, men nei da, så... Hvordan følte du dette gikk? Nei, du kjente det gikk så veldig bra, jeg. Nei, det... Så jeg er veldig spent på hvordan de verden vi skal få den her ned, at er det så lurt med å reparere den oppå jorda her? Jeg tror nesten det kan være lurast. Men, nå skal jeg jo med oppå til gruva en dag. Mm-hmm. Men lurer på om jeg skulle take meg ut i retur at denne der Jonsebyen, for den har en del verktøy med seg, og kan få med seg litt verktøy med. Ja, det hadde vært lettvint da, for jeg så må jeg drive og plukke av... Og alt det her nede i verste, det... Ja, kanskje vi skal ta med den i retur når vi skal borti noe annet? Ja. Det tror jeg. Hvis det er... Og nå må du bare la den stå her, da. Å nei, jeg har tenkt kjøre ned til, ser du. Å, får du start... Hvis du får start på den, da. Som om alternativet var det, liksom. La den stå her, nei. Hva annet skulle gjøre, liksom? Hva kan? Jeg er redd jeg går bortsom i dag. Jeg hører dette. Nei, men vi kan jo se om vi får start på den i hvert fall, da, så får vi jo se. Ja, jeg
Jeg får rusle ned og hente min annen traktor. Vi får gjøre det. Det er så fint vær i dag, så jeg gjør rusle litt mer. Ikke klaga. Nei, nei, nei. Mm. Det er fint å gå, Senter. Ja. Føler du at du har glemt noe nå igjen? Nei. Nei, det tror jeg. Ikke glemt. Helt sikker? Ja. Ja, ja, ja. Nå... Det er en som kommer til å få til en overraskelse etter kort. Men ja, ja, ja. Nei. Får vi en overraskelse etter kort? Ja. Hva skal vi gjøre med helve jordet? Ja. Det ser ut som mye arbeid på meg i kveld i hvert fall. Det er jo 47 meier. Stemmer, da. Kom på rett til slutt, ser du. Ja. Altså... Altså... Jeg kommer. Lille... Nå skal han få jobbe. Da må vi se. Hvordan har du tenkt å løse dette? Det blir under kategorien rå makt og stakkars slåmaskin. Åh, nei. Slik har jeg tenkt å løse dette. Ja. Jeg fant ut at det er større sjanse til å dra slåmaskinen bakover enn jeg hadde til å dra New Holland sidelengs. Har du koblet til alt dette der nå, da? Det er en fin motor, men... Jeg vet ikke, gutta, skal vi snart ta en liten lunsj på dette også, før vi fortsetter? Eller... Ja, det er jo gutt å ha litt mat før den plundrer mer, vet du. Ja. Høres fristende ut, ja. Ja. Ja, men du, da har jeg akkurat sendt melding, da kommer det opp et par pizzaer til oss som ikke er alt for lenge. Åhå. Ja, ja, ja. Man legger fancy app, vet du. Du har det, ja. Ja, ja. Ja. Genialt. Så jeg har gjort egentlig litt feil her jeg da, Mats. Ja, så... Det er jo mye arbeid å rake det først alltid sammen. For så, og så ta deg etter rundt det til, da. Ja, da høres ut til å bli litt kveldsjobbing for min del fremover, da. En liten fare for deg, vel? Ja. Ja, ja, det får gå. Hvor blir denne pizzaen, da? Nei, jeg står jo... Skal vi se her om jeg... Der? Om det er en melding. Da har han akkurat reist. Da var det sikkert et par minutter, tror jeg. Ja. Ja, da. Oi, oi, oi. Stakkars Holland. Jeg fant denne boksen jeg pratet om, eller Mats? Titler henne om det, men jeg har ikke leitet meg nå. Du hørte ikke mer? Jeg tok med meg cola ned, og så sette jeg min annen traktor. Ja.
Da fikk det gå som det gikk. Ja, ja, sånn er det. Så, ferdig snart du en? Nei, hallo. Morgen, morgen. Det var meg du lurte på. Du vet, det er jo litt igjen å samle sammen dette her, da. Ja, ja, men det er arbeid du skal ha, er ikke det? Jo da. Stemmer det. Vi må se hva dette var for noen som plinga nå, da. Ja vel. Jo, jeg tror vi skal ta oss, og ja, vi er nå for så vidt ferdig, så våre steller er det samme, men... Jeg tror vi skal ta oss og komme oss ned på Fjøstein-tur, fordi at det er kommet lekk ifra den der fantastiske roboten, at det var en eller annen silo der som var tom. Men jeg vet ikke, det står jo ikke hvor det er, og vet du, det står bare at en silo som er tom. Ja. Yeah. Så jeg lurer på om vi skal ta en tur ned på der. Ja, og det må vi nesten gjøre da. Nei, men da skal jeg ta oss og, ja. Jeg får bare koble det her imens, da. Jeg holdt på å si at jeg skal ta andre traktorer ned, men det kan jeg ikke gjøre. Jeg holdt på å si at jeg kan ta firehjulingen ned, men det kan jeg heller ikke gjøre. Så nå tek jeg traktoren med full treskap på, jeg. Ja. Hva annet ser det visst ut så jeg skal få lov til å kjøre i dag? Nei, hva er det noe? Hils. Nei. Ja. Begge dele. Nei, hei. Det er han som legger boksen i traktoren min som ser ut som sikringsboks, da. Men... Sier at det er gutterin. Makan. Det. Takk om å lure folk. Det. Ja. Det var du, du, nå. Hvor var det dikkan kjørte nå? Makan stikker da, før jeg rekker å koble ta. Du, vi kjørte nå, vi kjørte ned dit med skammen. Ja, jeg kjem, jeg kjem, jeg kjem. Her stod en bil og en henger, den må vi unngå litt, da. Ja, la være den i hvert fall. Ikke, du trenger ikke å utlegge den med. Det? Nå er ikke jeg som ødela firehjulingen. Jo, jo. Nei. Jo. Nei. Det var ikke det. Jo da. Nei, det var du da. Nei, nei. Jo da, jeg har alt på kamera, jeg. Ja, du har det, ja. Ja. At du gjorde det, ja. Nei, det var du som gjorde det. Nei. Åh, det er sikkert filmtriks. Ja, jeg har sikkert redigert den. Nei. Ikke noe redigering på sånt. Jo da. Nei da. Ja, Mats er i gang, han. Oi, er ikke flere som tenkte på å ta med seg laster, da? Nei, jeg tenkte ikke på noen ting. Jeg bare reiste med deg. Jeg får se at det kommer ned fort som... Lune? Bare det, ja. Slepp en, da. Det var rundball. En, bort med seg. Slekk, ja. Nei, ja, nei, men hvis den vil bære for hund, så skal den jo ikke gjøre den som nekter folk, men... Tror det blir litt tungt. Nei, jeg kan sladde opp etter lastere, men da kommer ikke jeg på en stund. Ja. Gjør da matpause i samme slengen. Ja. Må jo gjøre litt mer enn bare en ting nå skal jeg oppa ta ut. Mm. Vasketrak. Ja, en liten cowboy-strekk, og... Det er jo tide for det snart også. Ja, mye skal jeg gjort. Det er det. Det er litt fascinerende dette her utstyret med her, altså. Ja, det er det. Ja, en rundball som ikke vil slippe hell.
Jeg hadde bare hatt klype i stedet, så hadde det vært samarbeidstvilling. Ja, det står klype bort på her. Klype? Ja, det står her. Ha det, fest. Åh, det er så gutt med hurtigkoblinga. Vi kan ikke ta med opp at den har klypet sist da, at du så har sett henne her. Sånn, ja. Nå blir det litt mer fart i sakene på han der, tror jeg. Kjent å kjøre to og to rundbad da, nå vet du. Ja, ja. Massen der, den jobber fint, da. Det er ko gammel en. Ja. Oi. Så heldig jeg fikk kjøpt denne traktoren, og så var det liksom bare å få brukt den. Ja, men da får du brukt den ganske fint her nedpå. Ja. Tenkte det var ypperlig arbeid at han er her. Det er egentlig så tenkte jeg litt på... Intermag kunne jeg vel egentlig hatt her nede. Kanskje, kanskje? Ja, liksom... Ja, nei, jeg må se litt på det. Hvor vi har behov for det her nede. Nå er det litt passe med her, vet du. Ja, det er derfor jeg står litt her borte. Pass på ikke ta så rotet seg fælt inn der nå, Mats. Det kan plutselig stoppe. Å nei da, Nils står på god avstand, han så går bra dette. Oi, altså, ja! Han har ikke lagt overraskelser inn i her. Nei. Nei, nei. Jeg er sikker på at han der skrev bare at det var gutter inn i sikringsboksen, og hvordan ikke så jeg skulle nappe den fram. Nei. Du må sjekke litt med onkel under setet på den der Hollanden, altså. Ja, men lyt jo det nå. Ja. Lyt det når du klarer å ta feil. Skal vi ha opp i meg? Skal vi kalle det greit for noe? Nei! Jeg kan kjøre litt mer det inn i kvellingen, det. Hvordan har du fått feilmelding nå, en? Men er det gått OK? Nei, altså, han står vel på low level, tror jeg, men det går vel bra til... Det går bra til Mørgo. Ja. Ja. Jeg kan få stå her og kose seg. Ja. Det synes jeg. Nei, men da... Hvordan hadde han gått med? Ja. Så sannelig. Fort og... Ja, litt sånn der... Ja, hva skal vi si i dag, da? Litt uheld? Ikke uheld, det er du som har gjort det. Nei, nå slutter du. Makan. Jeg får skylda for alt. Ja, men det er du. Det er ikke greit. Jo. Det er ikke greit. Så da, tenker jeg da at den godeste Mats skal få denne store herre i dag. Få den store herre? Ja. Nei, men da kan jo du begynne på det vante. Da sier jeg takk for i dag, folkens. Og så har vi jo hjelperen som står her, så fint det pynt. Takk for i dag, folkens. Da sa jeg meg takk for i dag, folkens, og frem til neste gang. Møt her last.